Hei, jeg heter Joe. Jeg har kone 4 barn og jobber på en knappfabrikk. En dag kom sjefen inn og sa, Hei, Joe, har du det travelt? Jeg svarte nei, for jeg jobber faktisk på en knappfabrikk. Da kom det primen inn høyre om, Hei, jeg heter Joe. Jeg har kone 4 barn og jobber på en knappfabrikk. En dag kom sjefen inn og sa, Hei, Joe, har du det travelt? Jeg svarte nei, for jeg jobber faktisk på en knappfabrikk. Da kan du vri med din venstre hånd. Hei, jeg heter Joe. Jeg har kone 4 barn og jobber på en knappfabrikk. En dag kom sjefen din og sa. Hei, Joe, har du det travelt? Svarte nei, for jeg jobber faktisk på en knappfabrikk. Da kan du vri med din høyre fot. Hei, jeg heter Joe. Jeg har kone 4 barn og jobber på en knappfabrikk. En dag kom sjefen din og sa. Hei, Joe, har du det travelt? Svarte nei, for jeg jobber faktisk på en knappfabrikk. Da kan du vri med din hele kropp. Hei, jeg heter Joe. Jeg har kone 4 barn og jobber på en knappfabrikk. En dag kom sjefen din og sa. Hei, Joe, har du travelt? Svarte ja, jeg jobber faktisk med min hele kropp.